GPS, så er det på grunn av det der magnetfeltet her, så kan jeg taste inn, og så kan jeg dekode hele greiene, sånn at vi kan gå rett igjennom. Nei, hei, du! Jeg beklager, så bare... Ja vel, dere, da er vi klare. Da reiser vi hjem og spiser middag. Alle fornøyd? Hjem? Vi må jo handle mer! Mer? Jeg har ikke råd til mer! Jeg har bare fått to bukser og en genser. Det var kjempevillig hjem. Jeg må få mer penger til å handle her på Shotgun. Må du det? Ja, men... Vil du at jeg skal bli mobba på skolen da, eller pappa? Du blir ikke mobba for det, Tilde. Mamma hadde mye mer forståelse om hvor viktig det er med klær. Ja, men nå bor du hos meg, ikke sant? Du har fått to fulle poser, det må være nok det. Se på Jens. Han har bare litt av lue han, og han er fornøyd. Kom igjen, nå reser vi hjem. Det er ikke så veldig mange på skolen til en som bryr seg om hva han har på seg, ikke sant? Ønsker vi det å være, kanskje? Jentene? Ja. Kom igjen nå, da! Den har jeg ikke sett før. Ser dyr ut. Er den også ny? Nå steike. Jeg bare må ha det skjørtet. Det er så kult. Du vet, Paul kommer på festen på lørdag. Da vil jeg se ganske pen ut. Men tror du at det går? Vi møtes der, og så ser vi hvordan vi gjør det. Ok, det blir bra. Hei, hva har du her? Ingenting. Du, vi har fulgt med deg lenge nå, altså. Har dere ikke råd til klær, eller? Fattighus, altså, man går og bøffer klær. Du, hva holder du på med? Du får følge med meg. Kom her. Hallo, det er Marianne. Oh, hei, det er meg. Du, Marianne, lånte ikke jeg den nye genseren din da? Jo, den fra en som er ut. Og buksa mi. Du har ikke mistet den? Nei, jeg har den helt sikkert. Nei, for den var helt ny. Slapp av, jeg finner den helt sikkert, ja. Så du mener altså at det er din syster som har stulet de her klædene? Ja. Jeg tog deg når du henger dem på plass. Ja, ja altså, hun pleier ikke å stjele, altså. Hun skulle sikkert betale. Hvis hun hadde stjålet, så hadde jo ikke det vært så innmari bra. Jeg tror at vi får ringe og kontrollere. Maj-Britt, kan du slå det telefonnummeret? Ja, tror jeg altså. Det var nummeret her, ikke sant? Hallo, det er Tilde. Det er flaks for deg at Marianne hadde spart på kvitteringen, og at hun butikta meg var litt kul. Kanskje hun har en like dystet lillebror som deg. Trodde du egentlig av meg, ja? Jens, jeg har en god og en dårlig nyhet til deg. Jeg fortalte til pappa at det var skikkelig urettferdig at jeg hadde fått så mye mer klær enn deg i går. Så nå fikk vi masse penger, så du også kan få litt klær. Den dårlige nyheten er at jeg er motekonsulent. Her, vet du! Tipp topp barneklær, 0 til 14 år. Du er jo 13. Det er stedet for deg.